Sagnet om kong Andor. For lenge siden hersket kong Andor og gravdalsherrene over alle menneskene som bodde i skoger. Kong Andor var så rik at han skodde hesten sin med rent sølv, og så staselig at klokkeren i skoge gamle kirke ikke fikk ringe inn til gudstjeneste før kong Andor og følge hans kunne ses fra kirken. Så hendte det at bygdefolket ble lei av den herskesyke kongen, så når han og gravdalsherrene var samlet i sølvgruva si for å feire sankthans, fylte de gruva med stein. Slik forsvant kong Andor og gravdalsherrene for godt, men sagnet om kongen og den store sølvskatten hans lever fremdeles.